Halla alle herlige folk og hjertelig velkommen til mitt navn. Mitt navn er Fredrik Elnorbein, og velkommen tilbake til en ny video hvor jeg skal ta og teste ut det nye våpenet som da heter Light Machine Gun. Å fy flate, jeg har så blandet følelser om hva jeg synes om det våpenet her. Er det noe dårlig, eller om det er bra? Jeg vet ikke. Det er litt sånn midt på treet egentlig. Fungerer veldig bra i close combat. Helt ok på medium, eller long, så er det bare å kaste oss fri flate da, ubrukelig. Men for å starte så har jeg laget en egen distro-gruppe hvor du kan ta og joine. Invite finner dere i beskrivelsen, så gå under der og joine der. Dere kan ta og spille med andre, bli kjent med andre. Dere kan få muligheten til å være med på mine fremtidige livestreams. Dere kan få oppdateringer om mine nye videoer som kommer på kanalen. Og masse mer. Husk også å følge meg på Snapchat og Insta mens dere er og sjekker ut beskrivelsen. Da har jeg blitt kjempeglad. Jeg er også blitt utrolig glad hvis jeg har klart å nå 1000 tomler opp. Det er da et mål som jeg har kjempelyst. Og nå når det kommer til liksom sånn her mål innenfor likes på hver video, ga det egentlig mening? Ja, det var sikkert det. Men så opp til all forventning, så jeg er sikker på at dere digger dagens video. Så dere får kose dere kjempe masse med igjen. Så snakkes vi. Shalabais. Skal vi kjære ut av huset, er en plass som virkelig aldri slår feil og land, så er det her i Shifty Shaft. Å fy flate, altså det er så digg å være tilbake. Og det er så digg å skal lande her i Shifty Shaft igjen. Og det er mange skjer i alle fall. Og det er artig, altså det er virkelig artig å se at Shifty har fått så utrolig masse oppmerksomhet. Start i alle fall med blå pumpe, start med tactical som er nydelig, altså fy flate. Steke, røsk meg i rasseplata, det her er nydelig. Hæ? Skal vi se, hva synes du kompis? Prøv å treffe høve, det er så veldig så på en måte målet mitt. Men det var ikke så veldig mot, trattet mot hodet der. Trattet på første skulder, oi. Ja ja, kom igjen da, kom igjen da. Come on boy, come on boy. Eller kanskje girl, det er jo egentlig rettere sagt. Hei på deg. Nå er det min sug. Du er dårlig. Du er dårlig, Kan du drite fokusere på meg, eller? Tullig, ass. Woohoo! Ok, nydelig. Fy flate. Jeg merker ikke at jeg har gledet den rusten, men hva som skjedde der da? Det hørte ikke at jeg hoppet den heller. Jeg bare ventet på resten av den lyden som skal høre på bare sånn. Ja, ok, rett. Ja, men da har den hoppet den. Nydelig. Da stikker jeg oss ned, altså. Å, det er fortsatt flere, ja. Fem, ja. Fem. Hva har du sittet der, hæ? Hva har du sittet der? Jo, det er ikke akseptabelt. Og skal 5 der, altså. Ja, men da forhåpentligvis så har jeg wipet ut hele Shifty Shaft. Alle sammen som han her. Har jeg gjort det, så er det i hvert fall blitt kjempegå. Det var en sniper som kanskje jeg skal ta med. Det har vært i hvert fall veldig, veldig lurt å ta med den. Spesielt også denne en Bolt Sniper Rifle. Som er en nydelig sniper rifle som jeg faktisk er veldig, veldig glad i å bruke. Det er flere, vet du. Det er flere. Det er jo... Kjem her nå. Det gjør det, vet du. Sånn går det, folkens. Sånn går det. Det er hodet som er plassen du sikter på, ass. Skal vi se. Her får jeg faktisk slurp, og synes jeg også får 100 i HP. Og det er digg, ass. Det er faktisk sykende for. Vi har jo denne scope-daren som på en måte fungerer som bare sniper, som er ganske dødelig, som er egentlig ganske farlig. Det er ikke en sniper som er så veldig, veldig hyggelig å få liksom face seg rett i trynet. Det er det ikke. Det er ganske heselig, ass, for å si det sånn. Kjære, nå skal jeg teste ut det her, kjære. 7-3. Treff, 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 treff. Så det skjer jo det der. Han har ikke en anelse på hva jeg kommer fra, for det står han unna. Det er en kål. Vet du, jeg er så jævlig dårlig til å skyte, vet du. Kom igjen da. Der, vet du. Bam, hodeskudd, hodeskudd, hodeskudd. Det blir ikke hodeskudd, vet du. Det blir ikke det. Det er ingen anelse på hva jeg kommer fra, vet du. Jeg vet ikke hvor mange meter det er, eller det står ikke hvor mange meter når du skyter den her også, men det skulle jeg gjerne gjort, for det er jo på den sniper for den scope, eller det er jo ikke en sniper da, men det er jo en assault rifle med scope, et marksman sight, basically. Men det er skadet, den er farlig liksom. Skal vi se her da, da er det store spørsmålet om du har noe good til meg. Her var det i hvert fall ikke så veldig mye greier å skru ut av egentlig. Hvor var det påsa nummer 2 døde han da? Døde begge heller? Nei, det kan godt være dem jo faktisk det. Det tror jeg. For jeg ser ikke noen ting andre plass heller. Yeah, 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 yeah. Ja, men det gikk bra dere her. Det gjorde det, folkens, he.
Det er ikke fett, altså, det er kult. Men jeg er skikkelig greit på min reaksjon, altså. Jeg er ikke greit på å gå rundt og lute og feie, eller gå rundt og lute og ta det lugnt, som sånn svenskene sier. Altså, jeg orker ikke. Altså, jeg har lyst til å bare, come on, så jeg bare, jeg har lyst på fight, jeg har lyst på skikkelig bra byggefight. Ok, her vet du, her er bygd i alle fall. Jeg bare håper virkelig at det er noen som ønsker å bare utfordre meg til en fight, en byggefight. Det er liksom det jeg går rundt og håper akkurat nå, for det er jeg som pumpa, jeg sa, jeg har skikkelig lyst på det. Sånn skikkelig, skikkelig også, vet du. Oi, det er flere, det er flere, det er digg, ass, det er superdig. Skal vi se, prøve å lyske tyske oss bort hit. Der, ja. Hei, hei, ok, det er bare det her etter det. Så jeg er litt sånn usikker, ja, så her, da. Så det er altså, det er egentlig litt farlig, basically, å prøve seg dit. Se her, da. Vekk med skjoldet. Jeg vil se, jeg tør ikke stå så veldig mye sånn her i åpen her. Ta bare med han her nå. Så der, ja. Det var akkurat det der jeg trodde. Det var akkurat det der jeg var sikker på. Se her, vet du. Å, han bygger, vet du. Det er han bygger. Åh, det er så dill å se. Det er så dill å se. Jeg er egentlig ganske lyst til å utfordre han der, egentlig. Ah, treffer ikke, vet du! Come on, boy! Det er det du gjør, ja. Derfor har han her, kompis. Derfor har han der. Æsj, æsj, æsj! Æsj! Der, ja. Jeg skjønte det der selvfølgelig, kompis. Hæ? Jeg gjorde jo virkelig det. Datt ned, datt ned. Du, ja. Yes, tinsikt landing. Nydelig. Det der er svarte, altså. Det der er svarte. Altså, jeg skal ærlig innrømme deg, da spilte ikke noe bra der. Det gjør ikke jeg. Jeg spilte faktisk veldig, veldig dårlig der. Men jeg synes det er kjempeartig. Jeg digger det. Et eller annet med at jeg bare elsker sånne der fight som det er. Skulle ha spilt mye bedre. Følte meg så veldig treffsikker med her skaren heller. Nei, men det er shotgun, kan vi egentlig ta og si. Så det er litt vanskelig å på en måte få litt noen overtaker på det her nå. Alltid blokke meg også, så det er litt vanskelig. Men jeg synes vi klarte det ganske bra. Jeg gjorde det. Jeg likte det ganske godt. Og siden at dere er på og klagde på meg i sted, eller klagg på meg siste video, så det var så mange som sa at Noravind, du må plukke opp en skar. Ja, forresten, her er de våpne. La meg skjønne, nydelig. Det er akkurat det jeg skulle ta og bruke i dag også. Da tar jeg plukken opp. Nydelig, jeg har liksom ikke prøvd å teste den til det. Skjønner jeg, jeg prøvde den én gang. Så, spennende. Men siden dere sier det, så skal jeg bedre meg ta og gjøre det. Da tar jeg plukken opp, siden dere liker den tydeligvis mye bedre at jeg bruker den. Så da gjør vi det. Men nå har vi denne godstaken her. Åja da. Oi, ja, ho, ho. Er du fikk for fort? Hvor kommer han da? Der, nå snakker vi her. Nå snakker vi her. Det er ikke noe kjære mor lenger nå, ass, kompis, hæ? Det er virkelig ikke noe kjære mor lenger nå. Åh, det er recall, da. Åh, fy flate, jeg må jo dra musa en milevis nedover for å klare det her, jo. Ah, sykt! Traff i alle fall der, skal vi se. Jeg må reload der, ass. Det må jeg. Prøver å bare cappe hangene, enkelt og greit. Du ser, du står litt for langt unna, sjø. Det er akkurat det der. Men du som er under meg her nå. Du ser. Du som står der! Du er perfekt! Åh, ikke med liv igjen. Jeg er seriøs, jeg er vild, ass. Jeg er seriøs, jeg er jævlig vild. Jeg er en jævla tulling. Ikke liv engang heller. Vet du, hopper jeg ned, så er det en jævla AP-katt. Steik, ass, noen ganger som er rommet ned. Fy flate. Nei, men det har jeg gjort da. Det er artig. Skal vi se da. Jeg fikk jo et kill med nå. Hva synes jeg? Aner egentlig ikke. Det er vanskelig å si, ass. Hva skaden da? 25 meter det. 25 i masse der, så det er 25. Ok, så det kan jo egentlig være ganske bra den her da. Kan egentlig være. Porte fort, nye greier da. Grette. Skal vi se. Nå vil jeg gjerne ha litt skjold da. Det har vært artig. Det har vært sykt lett i som jeg har fått tak i. Så øye på han. City Towers, beklager oss. Der er jeg virkelig ikke giret på å dra. Og det er egentlig en grunn til at jeg ikke ønsker å gå i tiltet nå.
Det er best på grunn av det der, og på grunn av resten som dere ser derfra, aner ikke på hvordan tiltet det. Hvis det er en person som har vært i tiltet hele matchen, så har han gjort om hele tiltet til sin egen lekeplass. Og da blir det veldig, veldig vanskelig for meg å vite på hva egentlig som skjer borti der. For da liksom, da det er han som kan det, han som ruller. Fy flate, jeg mistet seriøst liv på det der. Åh, noen ganger altså, noen ganger virker de. Helt crazy. Så en ting også som egentlig, som vel å merke, egentlig er ganske betryggende, eller som ganske smart å si, og det er at veldig mange profesjonelle, de bygger seg en bitteliten kube, en liten base, for å da kunne hyle. Men en ting som er veldig, veldig problematisk der, er at hvis det kommer en person, så hører hun selvfølgelig. Men en ting som blir veldig, veldig vanskelig da, er at du vet ikke på helt på hvor han kommer fra. Så du har egentlig ingen anelse på hvor skal du gå ut da. Det blir litt problematisk. Så derfor er det veldig, veldig lurt å lage seg en sånn liten, sånn liten skål, på en måte. Liten base rundt, og så har du en trapp i midten. Så basically så har du en liten base der. Og prøver å skyte den ned, så er det bare å bygge den opp egentlig hele tiden, helt til du går ut av materialet, basically. Så, men det her er smarte, vet du. Det her er smarte. Og her legger det, skal vi se. Her mister jeg masse FPS. Å fy flate, jeg har bygd så mye av meg at jeg mister FPS nå. Jesus. Skal vi se. Skjold er ditt vekk, kompis. Skjold er ditt vekk. Skjold er ditt vekk. Det er så deilig. Det er så digg. Egentlig så har jeg lyst til å ta lunsj på den og bare komme meg bak igjen. Se der da. Ja. Bygge folk. Bygg Mr. Bob. Åh, forlåt, det ble sortet. Det ble sortet. Det ble sortet. Nå får jeg liksom ikke vært med i kampen her da. Det som er så trist. Oi, shit. Det er digg, det er deilig ass. Det er deilig ass, ja, ja. Han er en skjøk faktisk også. Det er smule saker ass. Det er smule saker, hæ? Er vi fortsatt der? Au! Hvor kom den fra? Så det blir fulgt mye uansett ass, altså lyd tiltrekker seg helt sjukt med oppmerksomhet. Det er liksom, det er galt hvor mye også. Kom an da. Asj. Tate og ikke treff der ass, det synes jeg. Porta fort opp der da. Skal vi se. Basically det jeg bør gjøre nå er egentlig bare å ta oss og cappe high ground med en gang. Det er bra å ta og gjøre, heller ikke så veldig mye skjold heller, så det er bra å få tak i. Skal vi se, der står han, og der står han. Ja, traff ikke han der egentlig. Man. Fy flate, hvor artig har ikke vært å ha granite lunsje her nå. Og bare liksom sikta den rettene der, og bare spray and pray liksom. Det har vært så sykt artig. En ting jeg har lyst på, litt mer materialer, og det håper jeg virkelig den der har. Og så er vi tilbake med der man mister håpet nå, Fredrik. Hæ? Så er vi virkelig tilbake der igjen. Nei. Du vil jeg liksom ikke gjøre noe, greier du. Skal vi se tingene igjen her, ingen traps. Digg. Digg, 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 digg. Det er jo sånn her. Stikker vi opp. Og så stikker vi opp. Opp tilbake. Vil jeg ta oss og bruke denne chuggen og egentlig 15 sekunder på den der, det er ikke nok, vet du. Det er ikke nok det. Men jeg var veldig, veldig varsom her, og faktisk, fy flate, det er spennende. Ja, det er en tulling på toppen her, eller et tre? Det er et tre. Skal vi se, hvor må jeg gå inn den da, egentlig da? For å liksom se frem av det her. Der er det bygd. På toppen der er det bygd. Nei, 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 nei. Ikke på toppen, vel. Æsj. Den er nasty. Den er virkelig nasty, ass. På toppen her også. Skal vi se nå, så vi tar og bruker chuggjuggen og lager meg en bitteliten base her nå. Har jeg egentlig en ganske grei oversikt. Hvis det skal være et eller annet som kommer en eller annen plassen her nå, så har jeg en ganske, ganske fin oversikt for det. Ta bare og bruker dem en gang. Jeg ønsker ikke å spare så veldig mye på den, siden jeg har egentlig veldig, veldig lite liv. For dere kan vise deg på toppen der. Det er jeg... Ah, det liker ikke jeg. 12 kills, 5 stykker igjen. Dette kjente å bli spennende, folkens. Ingen mids, ingen skjold. Dette kjente å bli faktisk sjukt spennende også. Så det blir artig. Det blir veldig, veldig kos. Det blir veldig, veldig morsomt også. Treffer jeg deg? Jeg gjør jo ikke det, vet du. Du er foran tunnen, kompis. Du er foran tunnen. Kanskje jeg får ett eller to treff, men that's it. Jeg har også en lunsjpad som jeg har veldig, veldig lyst til å bruke.
Det har jeg. Her får jeg faktisk også litt renne meds. Det er digg, hæ? Det er sjukt digg. Også litt renne materialer. Ikke så veldig masse, så det er klart det jeg skulle ønske jeg hadde mer av. Men da er det bare å kjøre på, tenker jeg. Tenker jeg skal bare ta og gå bortover dit da. Oi, mer meds. Ground launcher. Ok, vi snakker. Jeg vil ikke ta det med. Beklager. Vi har den der, ja. Vi har antisen på toppen der, ja. Ok, og en gull legendarisk skar. Faktisk en kiste, ja. Ja. Riktig. Det er han der på toppen der, altså, som jeg virkelig ikke liker. Så ble jeg truffet en gang, så ble jeg egentlig bare veldig lei meg, for jeg har ikke lyst til å bli truffet en gang heller. Det er akkurat det jeg ikke har lyst til å bli heller. Jeg har ikke lyst til å bli truffet en gang. Skal vi se, jeg har kanskje begynt meg litt for høyt. Jeg tror jeg har begynt meg litt for høyt her, ass. Det tror jeg. Har ikke noen sniper heller. Søren, ass. Søren. Altså, skyter den nederste her nå, så er jeg basically død. Og derfor begynner jeg alt for høyt opp. Ok, nå begynner noen seg på andre siden. Hvis han får tatt ut den der for meg, så blir jeg egentlig jævlig glad. Se her, da. Han er på oss, han! Åh, det var sjukt og morsomt, ass. Det var artig. Jeg skjønte, det var akkurat det jeg kom til å si. Altså, har jeg vært på toppen der, så er jeg døva. Det er enklere etter hvert. Men jeg lurer på om det var en kisen på toppen der, så. Du skjønner, det skal jeg ikke ha. Jeg lurer faktisk på om det var en kisen på toppen der. At den bare tok lunsjpannen ned. Oi. Hva var det for noe? Han er på toppen der, så. Søren ikke jeg plukket den sniperen heller, ass. Den er dritt. Den synes jeg faktisk veldig, veldig dritt. At jeg ikke plukket opp den. Skjønn der, da. Åh, den koser seg, da. Hæ? Den må kose seg, da. Tror ikke han på toppen, ass. Åh, nei. Ok, jeg plukker, ok. Skal vi se, jeg har veldig lyst til å vinne med den lightmaskinen, egentlig. Den har jeg veldig lyst til å vinne med. Åh! Tre spiller igjen. Tre forstår vi egentlig veldig, veldig gode spiller igjen nå. Og det er den blåen her jeg har lyst til å vinne med, ass. Det er akkurat den her jeg har lyst til å vinne med. 91 missiler, ja. Jeg parler en god del missiler egentlig. Jeg parler en god del rockets oppover der. Ikke at det er veldig, veldig smart å gjøre. For at han kommer bare til å bygge seg opp igjen. Han kommer ikke til å liksom få tatt ut den her. Det gjør ikke jeg. Det er helt klart. Det er jeg sikker på liksom. Så der han bygger seg bortover dit også. Så jeg er veldig sikker på at jeg ikke får til å tatt ut den der. Han har beveget seg nå. Nå bruker jeg egentlig basically bare for å bruke den. Bare for å skremme den. Bare for å... Ja, hva skal jeg si da? Gi litt av det konkurranse, skal du si. Så, men det er, som sagt, det er tre stykker igjen. Jeg vet hvordan det er. Han er oppe i skråningen der. Den siste er jeg veldig, veldig usikker på, og den er egentlig ikke jeg... Den er jeg egentlig litt bekymret for. For jeg ønsker å vite akkurat hvor alle sammen er. For vet jeg det, så har jeg forstått den egentlig ganske god kontroll. Men jeg føler at jeg har så veldig bra kontroll, jeg ikke vet hvor det er heller. Og nå skjønner jeg zone nå. Oi, det har fått ganske deilig også. Ikke misliv her nå, vær snill. Tusen takk. Tusen rett takk. Kan prøve å skyte, det kan du ta og gjøre. Det skal jo for all del lyst til å måtte gjøre. Men da kommer jeg til å bruke den her. Sorry ass, kompis. Sorry ass, kompis. Oi, shit. Lalalala. Ja, jeg var ikke så veldig, veldig bra på den vegen her, ass. Det var han dessverre ikke. Og du legger traps, du, ja.
Wow. Hei, jeg skulle gjerne tatt den med den matmaskinen der nå, men jeg kunne ikke riske det. Jeg kunne ikke gjort det. Jeg så at liksom reloadet med den der rocketmunskjæren, og jeg bare, fy flate, jeg ønsker ikke å dø nå, så jeg må bare ta den ut, basically. Full fokusering, og så tar vi den ut. Ikke på den beste måten, egentlig. Skulle kanskje blokka meg og prøvd på en måte å få litt av den cover, for jeg så liksom reloadet den der rocketen for å prøve å ta meg ut der. Men i alle fall, fy flate, spennende, artig, moro game, basically. Skulle ønske litt av den med byggefart. Jeg fikk i alle fall en liten gullkorn her. Kjempeartig. Håper virkelig utrolig masse at dere digget videoen. Hvis dere gjorde det, så gjerne legger en stor tommel opp. Gjerne legger en kommentar i kommentarfeltet. Og ta gjerne og abonner på kanalen min hvis dere ikke har gjort det før. Så ta for deg å sjekke ut beskrivelsen. Ta gjerne også å joine Discord-kanalen min. Så får dere lov til å beskjente meg. Få lov til å beskjente med andre Fortnite-spillere i Norge. Også når ting samtidig blir trending, basically. Så ja, du finner link til Discord-kanalen, Discord-inviten i beskrivelsen, så ta gjerne oss til å gjøre det. Så får du ha en fantastisk fin dag videre. Snakkes i morgen eller om morgen med en ny video. Ha det bra.